Nå ble det stor opp. Jævla fyllesvin! Ja, du tok deg visst nær av det selv. Du, nå må du ikke bruke klokke. Nei, om du skal gjøre det. Du, det er ikke noe spenke her, ok? Gi den til meg! Jeg tenner ikke på sånn. Du kan bare gi Tenner du på sånn? Er det det? Jeg klapper deg, tenner du på det? Er det flaske av det? Tenner du på det, eller? Gi den til meg, du kan bare glemme opp den røyken. Du kan glemme det, rett og slett. Glem det. Gi den til meg. Jeg skulle ønske jeg kunne glemme trynet ditt. Det er en stor fornøyelse i mitt liv. Har du vanskelig for å glemme? Ja, fordi trynet dukker opp overalt. Skal jeg kvile deg i dusjordet? Er ikke det du liker så godt, da? Jo, det er det du liker. Hva skal jeg gjøre? Å tenne på deg? Får du gass med det? Dum, eller? Du, hva er det du gjør? Gi meg røyken min, da. Kan jeg få Skal orgasme, du ta eller på sånn? meg? Gjør du det? Takk. Åh, Gi meg. får du gass med det? Anna, Nei, men se som du får det snart, liksom. Se på det gliser litt. Se på den julenissene. Gi meg den! Gikk fra meg. Gikk fra meg. så jævla morsom. Gi den til Kan du meg! ikke fra meg? Gikk fra meg, Sende på faen. sokkene dine. Holder ikke det korset, faen. Du, Gi den til meg. gikk fra meg, det. Kjeften, kan du gi røyken min til meg? Nei. Jeg sverger, jeg kaster deg, for du er så irriterende nå. Ja, nå blir du frekk. Ok. Å, Kristin, nå blir du frekk. Ta i faen, gi meg røyken min. Var det nødvendig, liksom? Dum er du så barnslig. Det Dum er er du som er barnslig. du. Du er dum, du er Det er barnslig. ikke Tryvann. Du er La oss faen med Tryvann. Det her er 1000 ganger bedre. Det er så jævlig kult. Det er det kuleste. Den stemmer beste kommentaren i Du verden. blir bare sur fordi du får litt kritikk. Sånn, du Hold skal... kjeft, du hører i min barnehagen. Du, I avdelingen som Ja, står med ja, ja. Downs syndrom. ja, se på det Der selv, hører du da. ikke. Se på det selv, da. Det var det med meg. snakk Ja, det bullshit. er stygge. Ja, så glad. Det er mest styggere enn Nei. rævhølet til bikkjen. Det er Du fortsatt trenger ikke å sammenligne det med rævhøl. Jeg har Nei, ikke jeg er sagt fortsatt så mye på penere enn rævhøl. deg. Jeg har ikke sagt at du Nei, men jeg ligner på kommer rævhøl. uansett Du må ikke å være sammenligne penere enn det. deg. Uansett kommer jeg Sammenligne det. uansett til å være penere enn Du deg. skjønner, du må ikke sammenligne rævhøl. Du ser ut som et rævhøl.